Ja, nei, tingen er jo det at Nintendo spilte jo Diddy Kong først. Ja. Og når Nerfene kom inn, så bytte han. Ja, til neste større AP. Ja, men større AP. Ja. Ja, det gjør jeg det. Personlig med, så tror jeg bare skulle gått på å spille Diddy Kong egentlig da. Og selv om han har blitt nerfet på den måten, så spiller han fortsatt annerledes. Ja, matches on the going, og jeg... yes. Det er bare smashing på hverandre. Det er... ikke som det heter på godt norsk. De går skinke. Ja. What? Aldri hørte det før. Going hjem bare, ikke? Ah, kom. Aldri hørt noen oversette det. Nei, egentlig. Ja, jo, veldig jevnt. Ja. I hvert fall, jeg hadde akkurat startet, men... Hva sier man, killprosenten din ligger vel på samme område uansett, så det er... Det er bare om... Jeg tror det ligger ganske mye kanskje for første stokken. Ja, ja. Det er jo de extra points fra... Oh! Oi, oi, oi! Åh, det var kill, oi! Fin, fin. Jesus! Oppbekill av Ruin. Den som tok. Tuna. Egentlig ikke, men ok. Nei, oh, kan du gjøre litt engang, sant? Ja, oi, det var nesten en sånn livet tip. Jeg måtte stoppe på kanten. Oi, nå har det skjedd et eller annet, tror jeg. Da var det i gang igjen. Yes. Å, jeg tror det skjedde noe tråd til Trond. Ja. Er ikke derfor vi får sprang, jeg? Ja, han begynner å få et lite forsprang. Ja, det er den der, den der bort bete der nede, den er jo virkelig ekkelt. Ja, jeg skal si at jeg tror Riksto heier på Tom. Såpass. Av den grunnen at hvis Riksto må slås mot Grey og taper, så det er liksom greie med norske power rankings og sånne ting. Det skjønner jeg godt da. Så jeg tror Riksto er veldig klar for at Tom skal ta den her. Nei, for meg var det bare kjære dritt, jeg må møte 7-40 så tidlig. Ja. Men så går det når det kommer så mange gode folk. Ja. Det var en sånn forrige tournament, så spilte jeg første kamp mot Riksto. Wow. Gjør når man bor med en og spiller med en. Ja, jeg personlig med, så skjønte jeg... Oi! Liten frekt hvor du... Toadis. Toadis. Jeg vet ikke hvorfor, jeg har alltid kalt det Toadstol. Ja, det er Mario-referansen. Tom er jo... Altså, jeg har aldri sett noen andre som spiller. Spiller bra for Junior. Og liksom sånn sett så er det jo det er gøy å se på, fordi han er veldig god, veldig god. Ja. Jeg husker første gang, jeg slo han ganske greit i starten, men da var det liksom, jeg spilte Little Mac, og alle følte liksom at Little Mac var oppe. Ja. Ingen visste hvordan jeg fikk kontra han. Utenom jeg, for eksempel, for jeg visste hva jeg ikke burde gjøres mot meg. Men den hemmeligheten holdt jeg litt hemmelig i en måned i hvert fall. Eller rett og slett frem til 40-20 at jeg tok meg. Han viser meg den største grunnen, den største feil Little Mac hadde. Ja, oi. 240, nei, 240. Grey slåss for harde livet, tror jeg. Han har veldig lyst på den stokken. Ja. Det er jo uten når som helst en kill hvis han tipper hva som helst. En smash fra Tom også, og jeg er Grey. Ja, han begynner å se litt like ut. Comebacken er alt. Oh. Oi! Han var flikk. Ja, og der var han ute. Der satt den. Og... Ja. Han ligger under, men det er jo absolutt mye. Oi. Det er sant. Å nei. Farer fra alle sider. Skulle prøve å klippe den av tidligere, for han får mye tjukkere hitbox etter han har truffet en gang. Eller... Der satt den. En rundt i Tom Ruin. Yes. Ja. Får vi se. Personlig mener, så tror jeg ingen av de kommer til å skifte. Nei, jeg tror ikke noe. Og Tom Ruin kan hende Tom Ruin skifte når han taper. Ja, da blir det Terrorist Hard. Faktisk, han har en veldig ekle showet her. Grey vet jeg faktisk ikke, jeg tror... Det er vel Lucina en gang iblant? Ja, det? Jeg husker ikke at han spiller Lucina. Nei, jeg hørte at Grey spiller Lucina. Ja, dette her er Winners Round 4. Basically semifinals i Winners Bracket. Nei, det er det ikke. Dette er semifinals i winners bracket etterpå. Ja, det her er runde 4. Ja. Og så er det semifinals i winners, ja. Finals i winners, og så går vi over til å putte loser bracketen på streamen. Ja. Ja, får du vente til. Igjen så begynner
ledelse. Det er jo i hvert fall første spørsmål, liksom. Det er 30 her og 30 her, men... Ok, wow, jeg visste ikke at det gikk an å faktisk attacke counteren fort. For at det ikke kunne funke på en Fire Emblem karakter. Mm. For da alle counterene de ikke var instant, ikke? Ja, ah, nei. Jeg så i hvert fall han traff han i sted midt i... Det begynner eksplosjon. Jeg hadde brun hadde ledelsen, men nå har jo Grave og hendt seg inn igjen. Det er bort ben til Tom, den er... Det er jo en av de viktigste til... Bowser Jr., ja. Bowser Jr. Har ikke du kontroll på den, så kan ikke du spille Bowser Jr. Nei, det... Er det noe mekka hvert sekund, så... Det er constant pressure. Det er faktisk ganske gøy å se når vi spilte... Kan vi se Bowser Jr. i semifinalen? Ja, her er vel Bowser Jr. i finalen eller semifinalen hver gang. Ja. Men det er på grunn av Tom er... Ikke god måten. Han er jo en slags lokal... Han har jo vært, han var jo toppen ja. I... han var jo mer eller mindre toppen i Melee da, frem til present og jeg... Present klarte å ta han da. Ja. Og jeg, så har vi en som heter Bose, som også er veldig god i... Som er vel toppen egentlig da, men om man... Jeg er ikke sikker på om man kommer fra Bergen, eller om man bare skal ha studert det. Eller om det er motsatt. Nei, nå må... Prøy få inn en kill så fort som mulig, for å gi... Og alle de prosentene. Ja, det er litt sånn ekkelt når du har sittet med... ja, sittet med en Bowser Jr. på 160% ja, og ikke få drept den enda. Ja, i tillegg til om jeg er så god på Air Mobile. Det lever alltid lenge. Yes. Det er derfor det var fint å spille litt mer mot den. For da fikk den faktisk ut. Oi! Efterhånd, jeg dreper... Helt på 190. Ja, da ble det plutselig ganske jevnt. Ja. Da fikk vi ikke tatt 1% av den i løpet av hele den stokken. Ja, det var... Det er kjærpet, jeg som faen. Wow. Å nei, hadde han fått inn der da, da tror jeg det hadde vært kill. Å, der kommer han. Hammer time. Yes. Ja, da leder fort Tom med et helt stokk. Ja. Nei, da blir jeg riktig glad i hvert fall. Ja, jeg ser Rikstok klappe og heie i bakgrunnen. Det er jeg litt usikker på. Hæ? Vikingen står der og ser på... ...tippet sin. Ja. Ruin mot Grey. Nei, nei, Rikstok står i bakgrunnen. Hæ? Jeg tror ikke det. Jeg har ikke sett han på lenge. Han har forlatt Åsted. Han er jo gjerne spiller på en annen konsol, da. Ja, det er veldig under han skal jobbe hardt for å comebacke det her, føler jeg. Oi, oi! Hvor? Starte ikke den, nei. Jeg hørte det for eksempel fra Mumfy, at en av de verste tingene å faktisk håndtere her mot Tom Ruin, det er de der mekka... Mekka-kupene. Yes. Ja, de blir en liten ekstra minion som bare går rundt opp. Dekker så mye. Ja, det beste jeg kan egentlig si da. Det er rett og slett en short jump med dodge eller front eller hva det nå skal være. Spørs på karakteren da. Det er en av de beste måtene å ta det på, for hvis du venter og plukker de opp, så kommer Tom Ruin og attacker deg med en gang. Ja, en gang. Plukker de opp eller hva som helst, altså med en gang du reagerer på de. Veldig... Der fikk han faktisk med to stokk igjen. Ja, 2-0 til Tom Ruin. Nei. Og... Riksto er gledestory. Se. Det er bra. Men, altså, det er jo... Å nei. Ja, turneringen er helt gratis å delta på, ja. Det er det. Tom har litt dreis... Jeg ser han har fått litt dreisen Riksto en gang iblant også. Riksto har jo vinnet i hver eneste spiller, tror jeg. Han har vunnet hver gang? Jeg tror det. Okay. Men jeg føler...